I dag så har vi en av de beste dager vi har hatt så langt I Johan Castberg-prosjektet. Vi ferdig bygd båt her I Singapore, og vi I gang, godt I gang med å overføre båten over på transportfartøyet. Det jeg mest stolt av at vi har klart å gjøre jobben helt uten alvorlige hendelser. Johan Castberg har vært en ganske bratt oppoverbakke. Vi har hatt store utfordringer med covid. Mye arbeid lagt ned I både å sjekke på nytt og å reparere sveisefeil og å dokumentere jobben vi har gjort. Det blir en trygg og god arbeidsplass. Alltid kjekt å jobbe offshore. Skuta spennende og stor, og den skal ligge på et veldig spesielt sted I Norge, så det blir bra. Johan Castberg har vært et veldig utfordrende prosjekt å jobbe på. Det som jeg synes har kjennetegnet Johan Castberg at selv om jeg har hatt store utfordringer, så har det vært et av de prosjektene jeg har vært med på som har hatt best arbeidsmiljø. Og jeg har trivdes kjempegodt med å jobbe I Johan Castberg. Boka Vanguard 275 meter lang, men vi over 300, så vi stikker litt ut bak, og vi stikker litt ut foran. Men dette desidert den tryggeste og raskeste måten til å komme seg hjem til Norge på.